Ja, det da Midtnytts utskremte reporter som kommer opp i bygda. Det ideen og mønstre, og det meste lykkes. Så helt treffer vi en av dem som sterkest engasjert i denne virksomheten. Og det sier vi nå. Det er en veldig spesiell skapning vi skal snakke om i dag. Ja, det er en veldig spesiell skapning, ja. Det er ikke så langt å hjemme bare strenge grader, men den er fryktelig interessant, ja. Ja, hvordan skapning er det egentlig vi snakker om? Jeg synes han er fjellklær, eller en slags føkkel. Nå, nei, det er ikke føkkel, nei. Det er det som ser ut som armer, det har vist seg at inni det er altså klør. Så det er nok etterkommer etter dinosaurene, da. Altså en ganske så primitiv skapning, ja. Men de formerer seg vel med egg som de ruger ut. Da vil jeg bare få et helt spesielt forhold til de hele skapningene. Ja, du er takt imot dem, da. De kjenner at du skal det. Du blir jo mest som mora der, da. De snakker jo om preget. Preget, ja. Ja, den blir så preget at den bare parer seg når du er i nærheten. Kan den bli stor? Ja, fullt utvekst blir den ganske høy. Ja, enkelte kan nå tomelten. Og jant over det der med tynn her som er bått. Handene er innfull og snart er spenn. Men er det farlig da? Ja, du skjønner den her blankstubben på 2-6 nå da. Og den lang ut en fot og ryker da til hvert da. Og hvis du ikke føler deg det er sikker, så må du oppdreve dem. Skal du ta dem, så må du ta dem med en gang. Men ellers er han veldig nøysom. Ja, det har vist seg det. Det er få som dette gjør seg fôret så godt som det her han her. Så den vekst stemmer fort, ja. Men nå har vi fått veldig mye spørsmål fra veldig mye sjåret til oss. Og de spør, er de noe særlig intelligent? Nei. Nei. Hjernen er liten, så de er senlegg og ikke noe særlig intelligent. Men de er husje snart å spreng og snart å gjemme seg vekk hvis de møter motstand, ja. Passer de i klima her oppå da? Ja, klima ser ut å være nærmest ideelt, for de formerer seg veldig vekk, og det ser ut at de trives oppi bygda, må jeg si. Kan det bli snakk om eksport, kanskje? Eksport? Vi ville blitt eksportert i sambygdingene våre. Men sambygdinga? Snakker de om struts, da? Men hva gjør verden? Jeg snakker om ertholding! Og vi lover og alle våre slåere å komme tilbake til denne saken til høsten med en 22 program om det. I mellomtida setter vi over til Leifs Corner.